Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår Far, og Herren Jesus Kristus. Amen. Kjære alle sammen, det er julaften. Gjennom de siste ukene har dagene blitt kortere og kortere, og nettene blitt stadig lengre. Slik er det ikke lenger. Jula markerer at vi går mot lysere tider, og hvert lys som vi tenner i hus og gater og kirke, springer ut av alt det gode som juletida har å gi oss. Denne jula er annerledes enn den jula vi er vant med. Vi må kanskje være litt færre folk hjemme, og det er færre folk som får lov og anledning til å innlede julehøytida her i kirka. Men denne gudstjenesten åpner vi opp dørene til Tønsberg domkirke, slik at så mange som har lyst og anledning, likevel kan få lov å innlede julekvelden med en gudstjeneste fra et kirkerom som de kjenner og som de hører til i. Gudstjenesten julaften står i sangens og musikkens tegn, men først og fremst er dette dagen for å tenne lys, så ingen krok er mørk. Hvert av lysene som vi skal tenne i løpet av denne gudstjenesten, leder oss ett skritt nærmere barnet i stallen. Jesusbarnet, som i Bibelen kalles for det sanne lyset. Takk for at du følger gudstjenesten der du er nå, og tenn gjerne selv lys sammen med oss. For der hvor lyset er, der er Gud. La oss be. Kjære Gud, du sendte dine engler til Betlehemsmarken i julenatt. Vi ber deg, lys for oss i mørket, og la oss som gjeterne finne veien til vår frelser Jesus Kristus. Gud, vi ber. Ære være Gud i det høyeste. Da vi nå er samlet for å minnes Jesu fødsel, så la oss tenne lys og høre fra Bibelen de gamle profetiene om barnet som skulle komme. Profeten Jesaja skrev 700 år før Jesus ble født. Så hør da, Davids hus. Er det ikke nok at dere tretter mennesker, må dere også trette min Gud? Derfor skal Herren selv gi dere et tegn. Se,
den unge jenta skal bli med barn og føde en sønn, og hun skal gi ham navnet Immanuel. Profeten Jesaja hadde et nytt syn om barnet som skulle bli født. Han så at det er Gud selv som kommer til jorden i det lille barnet. Det folket som vandret i mørket ser et stort lys. Over dem som bor i dødsskyggenes land stråler lyset fram. For et barn er oss født, en sønn er oss gitt. Herreveldet er lagt på hans skulder. Han har fått navnet underfulle rådgiver, veldige Gud, evige far, fredsfyrste. Thank you.
en av de siste bøkene i Det gamle testamentet hører vi at profeten Mika fikk et lignende syn om barnet som skulle bli født. Profeten Mika forteller om stedet hvor verdens frelser skulle bli født. Du, Betlehem, Efrata, minst blant slektene i Juda. Fra deg lar jeg en hersker over Israel komme. Hans opphav er fra gammel tid, fra eldgamle dager. Derfor skal han overgi dem. Helt til tiden er kommet, da hun som skal føde har født. Han skal stå og gjete i Herrens kraft, i Herren sin Guds høye navn, og de skal bo trygt. For nå rekker hans makt til jordens ender, og han skal være fred. Så er vi kommet fram til selve juleevangeliet, fortellingen om frelserens underfulle fødsel. Julenatt skjer nettopp dette som profetene hadde forutsagt. Det står skrevet i evangeliet etter Lukas. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivningen ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, som var lovet bort til ham, og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjetere der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel. Men engelen sa til dem, «Frykt ikke! Se, jeg forkynner dere en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren.
Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk hærskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker Gud har glede i. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre, «La oss gå inn til Betlehem for å se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort for oss.» Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på alt som ble sagt og grunnet på det i sitt hjerte. Gjeterne dro tilbake. De lovet og priste Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var sagt dem. Det skjedde i de dager. Innleiinga på juleevangeliet er den gode gamle, selv om mange formuleringer er blitt endret
på i nye oversettelser av Bibelen. Så har det stått diskusjon om både akkurat når det skjedde, og hvor hen det skjedde, men både Bibelen og samtidens historikere forteller om denne Jesus fra Nazaret, som ble født mens Augustus var keiser, og Quirinius var landshøvding i Syria. Og denne fortellingen er blitt gjenfortalt over hele kloden vår i 2000 år. Ikke som dikting eller fiksjon, men som fakta. Og hva er disse fakta? Jo, faktum er, ifølge Bibelen, at Gud kom til vår vær. Han som var i det høyeste, sette seg helt nederst ved bordet. Vårt bord, mennesket sitt bord. Han som var Gud i det høyeste, han ville også være Gud i det laveste. Det var, og det er, egentlig ikke til å fatte. Mange synes tanken på Gud blir alt for stor og for fjern. Har denne fortellingen noe som helst med min hverdag i 2020 å gjøre? Jeg som kan kjenne på sykdomsangsten, på ensomheten, på uroa og utryggheten, på bekymringene for økonomien. Jeg som kan være urolig for arbeidsplassen min. Jeg som kan slite med rusavhengigheter eller spise forstyrrelsene. Ja, jeg som kjenner på at hele julestyret bare bidrar til å gjøre byrdene og bekymringene og ensomheten enda større når jeg ser rundt meg på alle de glade og tilsynelatende ubekymrede mennesker rundt meg. Jo, Bibelen forteller oss at Gud er stor, større enn noen vet, men han er ikke fjern. Han er her. Himmel på jord, en nåde så stor. Jeg er ikke alene her jeg bor. Synger vi en av våre mer moderne julesalmer. I jula kom Gud. Ikke som en tanke eller en idé, men historisk og fysisk inn i vår vær. Og det finnes ikke noe mer avgjørende gjennombrudd i menneskets historie enn julenatta. En forfatter har skildret det på denne måten som en inn i kroppen opplevelse. Det er aldeles uhørt. Det finnes ingen annen religion som hevder noe liknande, nemlig at Gud selv ble et menneske. Det vekte anstøt, og det provoserte både til høyre og til venstre. Så vel jøder som grekere fant dette fullstendig uakseptabelt. Gud er ånd, og menneske er kjøtt. Basta. Gud er fjern og utilgjengelig. Han kan ikke lide eller gjennomleve det et menneske må gjennomleve. Men så er vårt Nye Testamente grunnleggende sett en samling vitnemål mellom to permer som sier at disse to motsetningene blir sameinte. Tenn lys for himmelkongen, som gjeter flokken så. Nå møtes jord og himmel i barnet lagt på strå. Avstanden mellom himmel og jord er utviska, omtrent som når du ser himmel og hav møtes i horisonten. Slik møtes himmel og jord i et menneske av kjøtt og blod. Og han er ingen ringere enn Gud selv.
I en salme av Svein Ellingsen heter det: «Se, her blant menneskene finnes Guds bolig. Ingen er lenger alene på jorden. Jeg er ikke alene her jeg bor.» Han kom ikke for å bli konge eller keiser, slik kong Herodes hadde grunn til å frykte. Han kom for å oppsøke den minste av oss, for å bo hos den reddeste, den utstøtte og forakta, den som er uten håp og uten framtid. Alle de som tok imot ham, de ga han rett til å bli Guds barn. Slik heter det i Johannes evangeliets første kapittel, om julas djupeste mening. Om å bli Guds barn, alle som tok imot ham. Kan det være så vanskelig å ta imot en gave da, kan du spørre? Ja, om vi tenker etter, så er det vel egentlig det. I alle fall om gåva kommer helt uventet. Når den skaper en opplevelse av at den egentlig er ufortjent. Gåver er jo ikke til å spøke med. Det har alltid hørt med i kommunikasjonen mellom mennesker. I de gamle religionene ga mennesker til og med gåve til gudene. Det kunne være en del av markens grøde som en bar fram, eller det kunne være et dyr som en slakta. Og det var gjerne to grunner for å gi gudene gåve. Den ene var: «Jeg gir for at du skal gi.» Og den andre var: «Jeg gir for at du skal holde deg vekke.» Og da snakker vi om vonde makter som det gjaldt å blidgjøre. De fikk et lam for ikke å ta et barn. Disse grunnene er vel kanskje ikke helt ukjente for oss heller. Jeg gir for at du skal gi tilbake, og jeg gir for at du skal holde deg vekke. Du har jo fått, så kom ikke med disse ubehagelige kravene dine igjen. Kanskje hadde du den følelsen på torget sist, eller på gata i møte med en kvinne med en kopp framfor seg. Den blir så påtrengende, denne påminningen om hvor oppdelt verden er. Fattige og rike, friske og syke, heldige og uheldige, glade og triste. Hvis jula var et menneskepåfunn, så er sjansene store for at gavene ville bli gitt til de som har fortjent det mest. I den jula passer julenissen langt bedre inn enn fortellingen om barnet i krybba. For julenissen kommer, hører vi ofte, til de som har gjort seg fortjent til å få gåve. Og jo mer en får, dess mer har en fortjent. Og omvendt. Det finnes hus han springer forbi. Når jula blir dikta av mennesket, er det noen som fortjener den, og andre som ikke fortjener den. Men juleevangeliet starter en helt annen plass. For så høyt elsker Gud verden, at han gav sønnen sin, den enbårne. Så vi skal ha evig liv. Det aller mest kjente bibelverset fra Johannes evangeliet, kapittel 3, vers 16, den lille bibel. Så godt kjente Gud deg og meg, og alle andre han har skapt, at han så hva vi trengte. En frelser, en redningsmann, en bror og venn. Og så sendte han oss den dyreste, flotteste gåva han kunne gi. En gåve av kjøtt og blod, innpakka i halm og strå, svøpt og lagt i ei krybbe.
Jula handler ikke om å ta seg sammen for å kunne fortjene, men om simpelthen å ta imot. Skulle Gud komme til oss alle, ja, da måtte han komme slik vi alle kom til denne verden, som et lite barn. Skulle han kunne være alle menneskes Gud, må han også ha kjent hvordan det er å være fattig og redd og ensom og sårbar i denne verden. Skal Gud komme til oss alle, ja, da må han aller først komme til deg som har det aller vanskeligst. Bare da kan vi tro at Gud virkelig skjønner hvordan vi har det. Bare da når gava helt fram, slik at alle de som tar imot han, kan oppleve det evangeliet vitner om, nemlig å få retten til å bli Guds barn, de som tror på navnet hans. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og blir, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. La oss bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen. Sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemes oppstandelse og det evige liv. Amen. Thank you.
Takken og bønnen hører sammen. La oss nå vende oss til Gud i bønn og be for den verden vi er en del av. Vi takker deg, Gud, for din uendelige kjærlighet mot vår verden. Du kom til oss som et fattig barn, for at selv den minste og den fattigste blant oss skal kunne tro at du er nær og elsker oss alle. Vi ber for byen vår. For hver gate og hvert hus, for barn, unge og voksne, som hver på sin måte nå gjør seg klar til høytid. Gjør gleden vår dypere. Gi styrke til den som har tungt å bære. Legg i vår munn en ny sang, en lovsang for vår Gud. Gud vi er. Gjør oss til redskap for din fred. La din omsorg, din troskap, din godhet, din vennlighet bli vår omsorg og vår troskap, slik at din kjærlighet bærer frukt i våre liv. Kom til mennesker som er i nød. Vern oss fra krig, sykdom og fare, og la alle finne et trygt sted å bo. Gi styrke for dagen og trygghet for natten. Bevar oss i troen om at du kan gjøre alle ting nye. Gud, vi La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Gud, vi ber. Thank you.
Vår gave på julaften går til kirkens nødhjelpsarbeid. La oss takke og be for gaven. Evige Gud, din er jorden og det som fyller den. Alt vi eier tilhører deg. Av ditt eget gir vi deg tilbake. Ta imot oss og våre gaver i Jesu navn. Amen. Sitt åsyn på deg og gi deg fred.